Har du spinning her nå? Ja, siste setning er første her. Og... Ja, du skriver denne avskogingen. Mm-hmm. Og da forklarer jeg... Oppe etter første avsnittet. Riktig. Og her har du også tekstspinning i... Jeg mangler litt her. Ja. Når jeg rettleier elevene underveis i arbeidet, så har jeg en rolle både som samfunnsfaglærer og norsklærer. Og i samfunnsfagdelen så må jeg jo ta vare på det faglige innholdet. Men samtidig så blir de da veiledet på det språklige området. Sånn at helheten blir bedre. Da tror jeg at det er på tide at vi begynner å se litt videre på hva vi skal gjøre med hoveddelen. Det jeg tenkte å gjøre nå, det er at dere nå går sammen tre og tre, i tre grupper, og skal gi hverandre respons på det dere har skrevet. Og det dere først og fremst skal legge vekt på, det er temasetninger, og det er tekstspinning mellom avsnittet og i avsnittet. All forskning tyder på at den tilbakemeldingen som eleven får i skriveprosessen er den mest nyttige for læringsutbytte. Og da er det viktig at læreren er aktiv i hele prosessen og gir de tilbakemelding. De trenger for eksempel tilbakemelding allerede på første utkastet. Drifta vi i dagens samfunn driver på naturen setter igjen djupe økologiske fotavtrykk. Her er det mange og skrekkelige dømme. Det er stadig minkende regnskogbelte er et. Årlig blir regnskogfelt på størrelse med halve Norge brutalt hogget ned. Dette fører med seg enorme miljøkonsekvenser. Konsekvenser som blir stadig vanskeligere å kontrollere. Du har noe fin temasetning da. Ja. For da er liksom feven å vite hva som du skriver om i her avsnittet. Ja. For det er liksom som et hovedtema på en måte. For det er teket bare med tre forskjellige deler. Mhm. Som glider inn i hverandre på en måte. Ja. Du bruker tekstbegynner som dermed og slik og siden og så videre. Elevene bør lese hverandre sine tekster og gi tilbakemelding. Den tilbakemeldingen må være mest mulig presis, så læreren forteller elevene hva de skal gi tilbakemelding på. Og da blir tilbakemeldingen mest mulig konkret, og det er den konkrete tilbakemeldingen som gir best læring. Vindkraft kan sammenlignes med vannkraft. Solenergien blir utnyttet slik sola treffer en solfanger på bakken som omdanner sollyset til solceller i strømmåling som er i dag. Men så to der henger noe egentlig ikke ihop da. Ja, igjen. I det hele tatt. For det går noe fra vannkraft til solenergi. Hvis vi skifter så her og så legger den der om vannkraft da. Ja, for det står nå allerede om vannkraft. Ikke da? Så ja. Det blir vindkraften kan sammenlignes med vannkraft, og så blir det vannkraft kan utnyttes til en vissi. Ja, for da viser jeg tilbake til forrige avsnittet. Ja. Da tror jeg at jeg stopper dere der i arbeidet. Det dere skal gjøre nå er at dere skal skrive ferdig faktadelen med de kommentarene dere har fått fra medieelever gjennom responsen. Dere er ferdig med det. Lage en innledning og en avslutning som passer til faktadelen. Pass på at det blir sammenheng da mellom innledningen, faktadelen og avslutningen. Da ser jeg at vi begynner å nærme seg slutten på skrivingen av innledning og avslutning. Helt til slutt nå, på skriveprosessen deres, så skal vi bruke sånn cirka 10 minutter på å se på rettskriving, tegnsetting, altså det formelle med norsken i teksten. Legg noe spesielt merke til å prøve å passe på at dere ikke bruker bokmålsord. For mye av kildene dere har brukt er jo på bokmål. Da er det lett at det sniker seg inn bokmålsord. Ja, det er en del som...
Da gjenstår det en ting før dere skal levere teksten på fronter til meg. Og det at dere skriver egenvurdering. Nederst på vurderingsskjemaet så det egen kolonne, egen rubrikk, for å skrive egenvurderingen. Når jeg vurderer en elevtekst, så har jeg jo allerede veiledet eleven underveis, både på innhold og språk. Sånn at når jeg får teksten, så kjenner jeg jo innholdet igjen. Til slutt så skal jo teksten vurderes opp imot læringsmålene. Den skal plasseres på et kompetansenivå og få en karakter. I tillegg til karakter så er det veldig viktig at eleven får tips og råd om hva han skal gjøre bedre til neste gang for det videre arbeidet fremover.